tirsdagen så flytter V75-sirkuset seg til Bergen Travpark. Hva sier du om tirsdagens meny? Det er vel en helt grei meny. På grunn av at V86 peker på onsdag, så er det Bergen som får V75-løpene denne tirsdagen. Og en del fine hester er det på farten, en del hester som holder høy klasse. Vi skal se på de forskjellige avdelingene i V75-1. Så er one and only. Mye betrodd, har vært veldig flink i år. Ja, har vært kjempegod. Første sesongen hans i banen, The One and Only, har gjort det bra. Slo nummer to Sing for Hope i den siste starten, som har kuskeforsterket her. Avsluttet veldig bra da, veldig positiv på Solvalla gangen før. Så jeg ville nok ha tatt med meg den, i og med at Tom Egg Solberg setter seg opp bak den. Jeg tror det blir tungt for tilleggshestene å hente tillegg på såpass gode hester som 1 og 2. Alt sagt om første avdeling da? Ja. Vi skal videre til den andre avdelingen. Her er det en annen hest som har vært veldig flink, og det er Otte Villmann. Otte Villmann har vært god, har like nok et langt tillegg her, men har utviklet seg veldig bra og går fint bakfra. Varslet litt for nummer 4, Birk Elsevarten, som jeg synes var veldig positiv sist på Birg. Hadde gått voldsomt framover, gikk en 32-tid, og da må jo Villmann ned på en 30-tid fra lengst tillegg. 7 bokser Øko er nok den beste hesten i feltet, men har ikke likt hvordan hesten har sett ut de to siste gangene. Og så kan jeg litt for lite om nummer 2, Rødmyrs Jento, som debuterer, står med et prøveløp på 37,5, og det er noen måneder siden, så litt vanskelig å si hvor mye den er inne, men i og med at Gudmestad tar hesten til Bergen, så er nok hesten ganske bra. Bra, i den tredje avdelingen så er det varmblodser på farten igjen. For the Heart EP, den kommer med seiersform. Gjør det, og var jo voldsomt bra sist. Det ble en veldig tøff åpning da, dro unna, hvor, ja, alt for tøft egentlig, så hun ble jo stum til slutt for The Heart EP, men vi ser jo at Speedy kan ned på antvalgeløpet, er klått med 30 meter, så det er vanskelig å se hvordan For The Heart EP skal ryke. Da må hun galoppere eller være enda mer hissig enn sist. Så en normalt en toppsjanse for at Ove Asper tar seg av V75-3. V75-4, kaldblodser på farten igjen. Det er for hester med forholdsvis lavt grunnlag. Hvem er det du synes peker seg ut her? 11, Ogner-sjefen Selma har vært bra. Hun vant jo sist og synes hun var god på Forus gangen før, men er 20 meter dårligere ute enn flere her. Jeg synes nummer 10, Pollemai, har et riktig løp på papiret. Nummer 2, Nili Vårberg, har et finere løp enn sist. En Colli Jodin debuterte for Gudmestad sist med en grei avslutning, og så har Store Tvedt et par som er ganske bra. Det er nummer 3, Bjørkerud, og nummer 5, Bjørkejerv. Så et litt åpent løp i V75-4. I V75-5 så finner vi et løp for hopper, og vi skal se på en treåring som har begynt karrieren veldig bra. Ja, det er nummer 4, Tilly Hallbakk, som en av de treåringene som har startet mest, i hvert fall i norskfødt i år, har gått løp hele veien og gjør sine saker bra, så skal selvfølgelig regnes med en mulighet, men det er fine strekestre, en Pensacola og nummer 2, Lulu Dragon, selvkammeratene som har gjort det bra på slutten. Lulu Dragon er veldig kapabel, hun er ikke helt stødig, men har hun en god dag, så er hun selvfølgelig med å slåss om særen. Jeg vil varsle litt for nummer 3, Sheila, som har stått dårlig til i flere løper på rad, og fått Svein Ove Vassberg opp i vogna. Den kan få smygløpet, og da har den en god spurt å by på til slutt av de på 20 meter tillegg, så har vel størst tro på nummer 9, I'm All In SE, og nummer 7, Justice League FD. Det er i hvert fall to S'er som kan en del. Da har vi kommet frem til den sjette avdelingen da. Dette er finale i Bjørgvin-pokalen, og 15, Honannas Trolljeger jakter sin tredje strake. Og den tror jeg han får. Han synes han var kjempegod nest sist, og enda bedre sist på Forus. Går på utsiden av Smeemstøt til slutt og tar den, så nå er Trolljegeren virkelig på gang igjen. Han har slitt gjennom hele sesongen, ikke vist den store formen, men nå blir den bare bedre og bedre å se på stilen på Nove Mål. Han er ordentlig bra og møter et helt riktig lag, så den er rett og slett vanskelig for å se hvordan den skal tape, selv om han har tillegg på ganske gode hester. Så er det finalen da. Maja B er en hest som har radet opp på hjemmebane, så tok hun en tur til Bjerke, men nå er det hjemmebane igjen. Nå er det hjemmebane igjen, og hun gjør sin beste løp da, når hun møter de aller beste hestene. Mm. Og hun gikk jo 12-3 på Bjerke sist, og satt i anspor, og hun fullførte veldig fint. Det var ikke noe å gjøre om Dana Ek, hun vant på 11-7 fra Tet, men Maja B, hun gir seg aldri, står på bra bak der og får en sjette premie, en god sjanse igjen selvfølgelig, men gamlingen, nummer 7, Kong Questador BR, viste litt form igjen sist og er på gang. Og så har vi 5 Deepsea Lucky, som jeg synes var positiv etter litt pause. Har jo slitt
i år Dipsy Løkke og kanskje ikke vært som aller best, men sist så synes jeg hun var bra og viste fin framgang. Tredjeløs Bankers kan man aldri regne vekk, har bra startspor og kommer antageligvis til å sitte i tett. Hvem mener du har størst vinnersjans denne tirsdagskvelden? Hun Anna Stråleegi, nummer 15 i Vestuvem 6, fulgt av nummer 6, ja. For det hardt EP har kjempesjans enda til å vinne Vestuvem 3, så jeg får nesten si den, den har vel en større sjanse prosentuelt enn det hun og hans trolljager har i den sjette avdelingen. Det hele går altså i gang på Bergen Travpark klokken 19:00. Lykke til.